Den siste testen handler om massetetthet eller densitet. Hva er tyngst, en liter isopor eller en liter bly? Det er blyet som er tyngst hvis de har like stor volum. Hva er størst volum, en kilo isopor eller en kilo bly? Isopor. Isopor er tyngre enn bly? Nei, det er galt. Isopor har vel en massetetthet på 0,02, mens bly har en massetetthet på 11,3. Hvor mye veier 1 milliliter bly? Det finnes en tabell i boka som du kan se på. Der står det 11,3 gram. Hvor mye veier 1 milliliter isopor? 0,02 gram. Hvilket stoff er det som har massetetthet på 1 gram per milliliter? Det er vann. Hvilke to ting må vi vite for å kunne regne ut massetettheten til en ting? Vi må vite massen, og vi må vite volum. For å regne ut massetettheten, så tar du masse delt på volum. Og her kommer jo det spørsmålet, hvordan regner man ut tettheten? Tetthet er lik masse delt på volum. Olaf og Mildred skal finne massetettheten til et ukjent metall. De har veid massen til 25 gram. Og når du bruker en målesylinder, stiger vannet fra 30 milliliter til 32,8 milliliter. Da kan vi regne ut massetettheten. Det er 25 gram delt på. Og volumet stiger med 2,8. Så vi deler på 2,8. Da får vi 8,92, så det metallet vi har er sannsynligvis kobber. Hva er det vanligvis som bestemmer om en ting skal flyte på vann eller ikke? Ja, hvis den har mindre tetthet enn 1,0, mindre tetthet enn vann, så vil den vanligvis flyte. Hvorfor kan man samle opp oljesøl til havs? Det er fordi oljen er lettere enn vann. Den legger seg opp på vannet, og da kan man bruke sånne lenser som ligger liksom på pølser som man legger i vannet, så man kan holde oljen inne og så øse den opp. Men ofte så kan det være mye bølger eller vind, og da er det mye vanskeligere å rydde opp. Da kan fugler og andre dyr bli skadet av oljen som kommer inn mot stranda. Hvorfor flyter en supertanker, et skip av stål, på vann? Det er fordi at det er mye luft nede i skroget her, så det er tynt lag med stål på utsida, og så er det luft inne i båten, inne i skroget her. Så massen til skroget pluss lufta vil være lik 1,0. Akkurat der båten ligger og dupper ned i vannet. Så det som er under vann vil ha en tetthet på bittelitt mer enn 1,0. Og når du kommer akkurat opp til der vannet er, så er massetettheten til sammen 1,0 nedi der, i det volumet som skroget pluss lufta i skroget utgjør. Så skroget er fullt, og det er fylt med luft. Er is lettere eller tyngre enn vann? Det er lettere. Så is flyter på vann. Da blir alt riktig også her.